Så bra. Det här syns jag väldigt spännande. Det har varit gott att vara här. Och jag syns det vi har snackat om så långt bara bekräftar att Gud har något vi sitter och säger. För ja, som ni ser, jag kommer här sammen med ganska många från det vi kallar DNA Oslo. Vi är någon husmenigheter. Per nå mest sentrert runt Grønland, i hvert fall i Oslo. Så vi har snakket litt sammen. Vi har noe vi opplever Gud har lagt oss på hjertet, og som vi hadde lyst til å dele i dag. Og så har vi spurt om vi kan fortelle litt hvordan vi jobber og tenker og sånn. Så det skal vi gjøre. Vi skal fortelle litt historier. Så det kommer. Men jeg opplever når vi snakket sammen, så var det noen ting Gud viste oss de dagene her, og som har jobbet i meg i den siste tida. Og når jeg hører det Gunnhild og Hartvig har undervist allerede i dag, så hører jeg at Gud sier de samme tingene. Og da kan man jo tenke at ja, men da trenger ikke jeg å si det, Gud har allerede sagt det. Men det virker som Jesus ikke er redd for å repetere seg selv. Og hvis dette er det Gud ønsker å si til oss i dag, så tåler vi å høre det en gang til. Så kommer det fra flere vinkler, og så må vi bare be om at det her får synke inn i oss. Så det er mitt håp, det er min bønn. Så jeg har tatt imot det som har kommet allerede, og jeg tenker at det her er en fortsettelse av det. Det er samme budskapet. Så jeg hadde lyst til å begynne med å si... jeg skal si litt først, og så skal jeg introdusere folk som er med og si litt mer om hvordan vi jobber etterpå. Men jeg ville begynne med å si noe om det her med høsten. Jeg har lest apostelgjerningen i det siste. Jeg vet ikke hvordan du opplever det når du leser apostelgjerningene. Men jeg tenker at den tiden der, det å få oppleve det, det har alltid vært en sånn drøm. Er det noen andre som kjenner seg igjen i det? Eller? Så i Bibelen min, så jeg guler ut litt og streker under og sånt. Så i min Bibel så har jeg grønn farge på alle de versene i apostelgjerningene som jeg fant, i hvert fall, som handler om mange som tok imot. Ordet gikk ut til stadig nye. Alle de tingene her. Så jeg trenger ikke lete lenge. Jeg kan bare bla gjennom apostelgjerningene. Og så kommer jeg til... De som tok imot budskapet hans ble døpt, og den dagen ble omkring 3000 mennesker lagt i menigheten. Og hver dag la Herren til nye som lød seg frelse. Mange av dem som hadde hørt budskapet kom til tro, og tallet på menn var nå rundt 5000. Stadig flere trodde på Herren og ble lagt i dem, både menn og kvinner, i stort antall. På den tiden da tallet på disipler stadig økte. Guds ord nådde stadig flere, og tallet på disipler i Jerusalem økte sterkt. Også en stor flokk av prestene ble lydige mot troen. Apostlene i Jerusalem fikk høre at Samaria hadde tatt imot Guds ord. Helt området som hadde tatt imot Guds ord. Kirken hadde nå fred over hele Judea, Galilea og Samaria, og den ble bygd opp og ledd i ærefrykt for Herren, og den vokste styrka av den hellige ånd. Og sånn kan du fortsette utover apostelgjerningene. Det høres ut som en utrolig spennende tid. Og det har på en måte... Det går an å ha distanse til det der. Men det jeg opplever Gud har vist meg det siste, er akkurat det som Hartvig avsluttet med i sted. At vi kristne lider av det som kan kalles 4-månedersyndromet. Det er alltid 4 måneder til. Og på den måten så er det aldri tida nå. Det er alltid en annen unnskyldning for hvorfor ikke dette kan skje nå. Men jeg tror det noe av det Gud holder på å si til oss i dag, det er at tida er nå. Jeg tror vi lever i en tid hvor folk er like åpne for evangeliet i dag som de var på den tiden. Jeg tror mennesker i Oslo i dag er minst like søkende som det apostolene og de første kristne opplevde den første tiden etter Jesus. Det er min overbevisning om at alltid er høsten moden. Det har vi lest om, det kan vi også lese etterpå. Men det er også min erfaring av å snakke med mennesker at folk er søkende. Vi hadde en periode hvor vi drev å intervjue folk på gata om deres forhold til tro. Og vi pleide å avslutte med det spørsmålet. Vil du vært villig til å sette deg ned og bruke en time sammen med den kristne for å snakke mer om det her? Og det var påfallende mange. Noen ganger så var det halvparten av de vi snakket med
som stoppet opp og var villig til å bli intervjuet. Hun sa ja, det hadde jeg gjerne gjort. Hvis den personen var ok og virket som en person jeg kunne relatere meg til, så ja. Og mange av de ga opp telefonnummeret sitt og på en måte var i den runden klar for det der. Så erfaring også viser at høsten er moden. Så la oss gå til Lukas 10. Først og fremst vers 2, som jeg tenkte vi kan lese nå. Det er Jesus som skal sende ut disiplene, og han sier: «Høsten er stor, men arbeiderne få. Be derfor høsten Herre sende ut arbeidere for å høste inn brødene hans.» Så jeg tror dette er et ord til oss i dag. Jeg tror det er dette Herren sier til oss. Og jeg har jo tenkt at det må være utrolig spennende å leve i en sånn tid som apostelgjerningene, å få oppleve noe sånt. Og synd å ikke få oppleve det, men det som er virkelig synd, virkelig et nederlag, eller hvilket ord skal jeg bruke? Tragedie. Er å leve i en tid som kunne vært apostelgjerningene, men det var ingen som var de arbeiderne som Gud kunne bruke. Gud kunne sende daglig. Var det folk som var klar i våre omgangskretser rundt oss, i vårt kontaktnettverk, som kunne ta imot Jesus, som bare trengte noen arbeidere som var villige til å gå, som var lydhøre for den hellige ånd, og som var villige, som var lydige, sånn som Gunnar snakket om i sted, som var sånn som Ananias, som hørte Guds stemme, og var lydige, og ikke stoppet fordi han hadde sine begrensninger, men som var villige. Så det er mitt hjerte. Så jeg har lyst til å be om at Gud får la dette synke inn i hjertet vårt, at han får virkelig vist oss det her, at dette blir åpenbaring for oss, og at vi skal ha lydhøre hjerte, villige hjerter, så vi tar imot det her. Herre, vi takker deg for at du har talt til oss. Vi takker deg for ditt ord om at høsten er moden. Vi takker deg for ditt ord om at markene står alt hvite til høst, Herre. Vi takker deg for at du viser dette her for oss. Du åpenbarer for oss. Du har bekreftet det ved å tale både til Hartvik og til meg om de samme tingene her. Far, vi ber om å få ha lydhøre hjerter i dag. Vi ber om at du skal få snakke til oss, og vi ber om at ditt ord skal få gjøre den virkningen i oss som det skal, Herre. Far, jeg ber for min egen del at du virkelig skal finne i meg en arbeider du kan bruke til å drive inn høsten. At ikke det skal stå på at ikke du fant noen som var villig, men jeg ber om at du skal finne i meg og i oss mennesker som er klar til å bli brukt av deg, og som setter det viktigste først, som har prioriteringen i orden, og som er villig til å være lydig når du snakker, og er villig til å kaste bort alt annet som er uviktige ting når du snakker, og når du har mennesker rundt oss som er klar for å ta imot deg. Takk. Jesu. Amen. Mm-hmm.